Evet. Mesela I'll study first. Some sort. Så han går til manuelt, altså. Jeg ser at hvis jeg kjører for hardt på den der, og tar med den der, opp, den der digitale zonen, så blir det fort litt uklart. Ja. Så tar den opp litt lys også for ham. Så det, da er det ikke liksom samme stasen min. Så det er jo en optisk som egentlig er interessant. Da er det spillresten. Ja. Du får jo en fin sånn litt dypte med at det er litt grønne med det der mot og fjellet i bakgrunnen med snyen der. Ja. Irrgrønne i foten der.